Nei, men hallo! Dette Nick, og velkommen til en helt ny episode av Duellen. Og som dere kan se i tittelen her da, så skal vi i dag konkurrere i GeoGuessr. Vanligvis nå så pleier jeg å liksom starte disse episodene med å bygge opp konkurransen da, for å gjøre det ekstra spennende og sånn, men er det virkelig så nødvendig her? Altså, jeg kunne jo for eksempel ha startet med... Helt siden tidenes morgen, så har mennesket lett etter svar. Eller kanskje... Jo, pyramidene var stilige de, men skal jeg si deg hva som var enda stiligere? Så dette her blir da sannsynligvis den mest rolige episoden av duellen. Og det er litt digg, kjenner jeg. Nå har vi hatt to veldig sånne intense konkurranser og sånn. Pluss at det er litt greit å slappe av nå før shit gets crazy neste uke. Så, you know. Hvis du ikke har spilt GeoGuessr før, så er konseptet veldig, veldig enkelt. Du blir plassert midt på jorda, og må finne ut hvor du er hen. Og jo nærmere du gjetter, jo flere poeng får du. Så det jeg har gjort da, er, skal vi se her, hvis vi går inn på nettsida. Så det jeg har gjort da, er at jeg har valgt kategorien World. Og som du kan se her, det er jo mange andre kategorier også. Famous Places, Spectacular Natural Wonders and all that. United States, og du har Norge og Europe et annet sted her også. Men i hvert fall da, jeg har da valgt World, som vil da si at vi kan bli plassert hvor som helst i hele verden. Så bare trykker jeg her, boop. Her står det da time per round, 5 minutes, men vi skal da ta på no time limit, som da sier at vi kan bruke så lang tid vi bare vil. Og for å da gjøre det ekstra vanskelig og realistisk, så tar vi da på no move. For når du plutselig befinner deg på et helt nytt og ukjent sted og sånn, da er du litt for langt unna virkeligheten at du bare kan gå rundt og finne ut hvor du er. Alright, da har jeg satt opp spillet ordentlig, og det jeg gjør da, er at jeg trykker på invite friends, og så kan de andre bare... hoppe inn og spille når de har tid og sånn. Så, invite friends, bedush! I de andre episodene så pleier jeg vanligvis nå å gå gjennom regler for konkurransen, og høre hva de andre deltakerne tenker da, om hvem de tror vinner og sånn. Men er det virkelig så nødvendig nå? Fordi vi spiller jo nå med GeoGuessr sine rules, som vil da si at det er 5 runder, og den som kommer nærmest er den som vinner. Altså, gjetter nærmest, gjetter best, og... ja, vi kan jo faktisk kanskje bare ha den der ikke-juks. Jeg antar at den er jo, selv om jeg vet ikke hvordan Espen kan gå under døra her, men 5 runder, den som kommer nærmest, den vinner. Grunnen til at det også ikke er noe vits i å høre med de andre deltakerne om hva de tenker om konkurransen og sånn, er fordi at i motsetning til alle de andre spillene som jeg har hatt i duellen så langt, så kan vi i det tilfellet her se hvor bra den andre gjør, altså mens vi spiller. Så... ja, igjen, det er ikke noen vits å høre hva de andre syns, eller hva de tenker og sånn, fordi vi vet allerede nå hvem som har vunnet, og hvem som har gjort det best når dette opptaket her er ute. Så alle ting og tang skjer in-game. Og det er det. Alright, da setter vi i gang en ny duell. Spillet det skal konkurreres i er GeoGuessr, og det store spørsmålet er da... hvor er vi hen? Da har jeg bare en regel. Er det en palme, så er det ikke Norge. Ja, hvor er vi her da? Hvor i svarte? Jeg litt og ser jo litt. Er det en palme? Det er en palme. Du kan ikke bevege deg. Kan jeg altså ikke? Det er noen vegetasjoner som gjør meg litt forvirret, altså, fordi dette her kan liksom være type Spania. Da... er det tid for den duellen jeg har desidert minst selvtillit på? Dette er en gate. Jeg får litt sånn... altså, jeg har bodd i Spania. Så jeg får litt sånn spansk liksom fjellfølelse av, av den liksom haugen der, for å si det sånn. Vi kommer til å se hvem som suger skikkelig, da. Og jeg kommer ikke til å få en god score her, tror jeg. For jeg er ikke sikker på hvor dette er en. Det er en ku, er ikke det? Det er noe dyr. Det er noe dyr. It's some kind of creature. Åh, oh, her er det skilt. What are ya? For dette her da, det ser jo litt ut som Norge. Gjør det ikke det, ja? Åh, shit! Palme! Ok, greit. Det er et kjølig sted. Skal vi se på kartet her. Da må det være et kjølig sted. Må være et eller annet sted. Jeg hørte det at Nick kjørte en taktikk om at er det palmer, så kan det være hvor som helst. Men er det ikke palmer, så kan det være Norge. Men jeg er ikke helt sikker her, ass. Ah, fuck. Skiltet på venstre siden, har det noe å si? Kan det være Australia? Australia kjører jo på venstre siden av veien.
Dallas, Texas. Det virker jo som at vi er nå i nærheten av der, eller? Vet du hva? Jeg tror vi må bare gjøre en guess, ja, for ellers så tror jeg det her tar for lang tid. Det kan være Australia. Det kan være... Vent da, kanskje er det New Zealand? Kanskje det er New Zealand? Jeg tror ikke det er så langt sør som Florida. Det her er sikkert. Dette er helt sikkert. Nå lurer jeg, altså. Utifra det lille jeg ser her, det er ikke mye å gå til. Så vil jeg tippe dette England. Jeg driver og tenker litt på forhånd, ikke sant? Hva kan jeg gjøre for å finne ut av hvor jeg er hen? Så jeg tror at det er England. Jeg har ikke noe der en blomst der. Kanskje den blomsten vokser på ett bestemt sted på hele jorda, liksom? Det... Ja, vi South America et eller annet sted, og da tar vi... Boom! Vi prøver der. Der i... Vi sier midt i statene vi. Skal vi gamble? Skal vi gamble på Australia? Vi kan da. I så fall, sier jeg det rundt her, i nærheten av Melbourne. Jeg sier South Carolina. Jeg sier at det er her. Vet du, vi prøver England. Vi må bare prøve England. Det kan hende dette er USA, at jeg bare har... Altså, USA har jo alt mulig slags landskap. Men vi prøver. United Kingdom. Jo, vet du hva? Med magefølelsen min, bare sier Texas, altså. Og så er det sikkert på veien der. Å nei, skal vi se. Jeg var Brasil. Kanskje det var de filmet The Shire i Ringenes Herre. Da burde jeg ha skjønt den, men... Ok, jeg var i hvert fall like langt unna som Nick. Det er ikke verst, for det var New Zealand, selvfølgelig. Ok. Da var New Zealand. Jeg er kjempefornøyd. Jeg er dritfornøyd. Nå skal du se poengsummen til André. 13.000. Ja, jeg var inne på det. Det var Australia for pokker. Ikke sant? Det er New Zealand. Jeg kunne ikke vært lenger unna. Jeg tenkte ikke på Australia engang. Nå, dette stedet her. Dette ser jo igjen litt norskt ut. Gjør ikke det med disse trærne her. Er det noe rundt her? Skal vi se, jeg har jo et skilt. Odern! Odern! Hvor i helskotte kan dette være? Det er så blurry, vet du. McDonald's! Han kjører på høyre siden av veien. Ok, det er litt blått her. Da er sannsynligvis EU. For EU har jo sånn blå ting der. McDonald's kan være hvor som helst i verden, da. Det kan være Schweiz, det kan være Østerrike, det kan være Tyskland. Andre land også. Det er McDonald's. Vi har McDonald's her, you guys. Tenk om det hadde stått som en Peppes pizza, og så bare, shit, det er Norge. Kjører den på riktig side av veien? Er det her England? Det kunne vært England. Men det ser jo veldig britisk ut, da, synes jeg. Det er problemet, vet du, fordi det er liksom... Hva er egentlig norsk natur, sånn sett, eller nordisk natur? Det her, det ser jo litt... Wow, det ser veldig norskt ut, altså. Det er jo litt... Jeg får litt sånn engelsk... Vet du hva? Vi prøver United Kingdom et eller annet sted her, og så tar vi... North Wessex down the brim. Vi prøver. Boom! Det så jo nesten litt sånn skandinavisk ut, bank i bordet. Det var litt penere enn det jeg vant til her i Noreg. Så drar opp karta, finner Europe, og så sier vi at den ligger et eller annet sted. Jeg tipper Danmark. Det kan også være Schweiz, men det er ikke dramatisk nok fjell. Kanskje Østerrike. Da kan vi gjøre. Østerrike høres ok ut. Men du har jo disse fjellene her. Så nå er jeg i... Jeg lurer på om jeg er i Østerrike. Så er det ikke helt oppe i Alpen eller sånn. Kanskje på grensa ned her. Hintersee, jeg tror det er her, ja. Dette her var vanskelig. Jeg hadde håpet at det skulle være noen kjennetegn, liksom. Er det her også New Zealand, liksom? Åderen. Det er jo et hint, men jeg vet ikke hva Åderen er. Jeg kan ikke sitte her og bare spin my wheels, så vi prøver Tyskland. Åderrein. Er det tysk? Åderrein. Vi er i Europa, og så prøver vi Tyskland. Der. Yes. Shit! Det var ikke så langt unna, Bendis. England, og det er... Hvor er det her? Nei, fy søren. Det er France. Det er France, så klart. Det var Switzerland, det. Schweiz. Nei, ikke Switzerland. Det er Strasbourg. Det var... Er det Frankrike? Ok, så det var rett og slett til Frankrike, ja. Ja, men den er... Den er grei, da kan jeg leve med. Jeg gjorde det for å bedre enn Nikken Svensen, og da er det viktig, ja. Ja, det var ikke så langt unna.
Det var ikke så langt unna. Oi, der fikk jeg ganske mange poeng. Det var Frankrike, men det var veldig nærme. For der gjetta Frida, Frida gjetta Østerrike, jeg gjetta Tyskland, så var det der. Ok, det var ikke så dårlig det. Det var ikke så dårlig, jeg hadde høyest score alle de som er her, det var nice. Ok, her er det palmer, noe som betyr at dette sannsynligvis ikke er Norge. Palmer, shit. Da begynner det å bli viktig, vanskelig med en gang. Palme, vi er i et land som har palme. Vi snakker litt mer sånn sydlige strøk. Superkvikt, dette er sikkert Mexico eller noe sånt da. Oi, se der, ja. Nei, vi er vel i Afrika. Det er jeg nok ganske sikker på, altså. Oi, dette her er, dette er lenger unna. Dette er mye lenger unna. Se her. Ås. Det er Ås bryggeri. Her er vi i Mexico, holdt jeg på å si. Her er vi i Spania. Her er det varmt. Og hva er det for noe? Det er ikke akkurat ørken, liksom, men det er litt sånn som her. Åker og sånn. Wait a gosh darn minute! Super quick, hæ? Huh? Type expert. Det hadde vært veldig kult. Et sånn skikkelig anime-øyeblikk hvis jeg faktisk hadde vært i Super Quick. Ok, det er et veldig svært område da. Jeg kan ikke se en eneste sjø. Så da får vi gå på kartet igjen. Da er det enten South America eller Afrika. Skal vi prøve en Afrika nå? Jeg er nesten strøyk i både geografi og nøttefag, bare så det er sagt. Ikke at jeg bruker det som en unnskyldning, men det er bare fakta faen. Super quick! Vi kjører på venstre sida. Ok, vi kjører på venstre sida. Og de snakker engelsk. Det kan være noen kolonier i Afrika som har engelsk som språk. Det kan være Sør-Afrika. Frittgående høner her da. Det er liksom folk som kan mye om geografi, vet du. De ser på vegetasjon og alt mulig rart. Kan det være liksom Sør-Amerika eller noe sånt? Kan det være... Jeg tror i hvert fall vi er i Amerika-området. Er det en høne? Det er koselig at det er en høne på gata. Afrika? Ok, det gir meg ikke så mye, så jeg tror jeg må bare egentlig tippe litt. Vet du hva? Her må jeg bare ta et wild guess, altså. Vi prøver det der, prøver vi. Ja, midt i Ribiar og Pret, nei, midt i Uberaba. Hvis vi sier i rundt, vi putter midt på i Afrika, så ser vi. Det er disse åkerne driver og setter meg litt ut, og så er det engelskspråklig tillegg. Fuck, altså, her kan jeg virkelig, men kanskje litt sånn her en plass? Jeg lurer på om vi skal liksom til type... Jeg tror jeg skal stole på denne. Jeg tror vi er i... Muma. Jeg kan ikke verden, vet du. I don't know world. Så vet du hva, vi prøver Texas. Da tipper jeg vi er der, ja. Da var guess vi. Åh, det var nesten akkurat i South Africa. Åh, goddammit, hvor er det var? Det var Durban. Nei, enda mer presist. Det var i... Cool Air! Åh! Jeg var faktisk på on the right. Ja, not too shabby. Var det virkelig? Se på dette her! Åh! Vet du hva? Jeg er så fornøyd med meg selv. Jeg gir det mye bedre enn jeg hadde trodd. Igjen altså, Frida akkurat litt nærmere. Men det er ganske kult å se at vi nærmer oss hverandre her. Oi! Jeg var inne på Sør-Afrika. Goddammit, og Frida skjønte det. Jeg burde valgt Sør-Afrika. Jeg var inne på det. Trodde jeg det var Mexico. Lol. Egg on my face. Jeg var på riktig, på en måte, område, men det var helt gærent for det. Der gjorde jeg det ikke noe bra. Skal vi se, Canadian Tire. Ok, greit. Denne er jo i boks. Canadian Tire, ja. Ja, vi får noe endelig håp at det er Canada, men... Canadian Tire! Jeg tror vi er i Canada. Jeg tror kanskje vi er i Canada. Canadian Tire. Er det Nick som har valgt disse bildene? For i så fall så er det jo... Ja, dette er jo Canada i hvert fall. Det er det ingen tvil om. Men hvor i Canada? Det er i hvert fall Canada. Canadian Tire. I hvert fall Canada.
Det er veldig, veldig tydelig at det er Canada. Så det hadde vært litt flaut hvis ikke jeg skjønte det. Vi er i Canada. Vet du hva? Her, så i og med at jeg vet at vi er i Canada, så tror jeg bare velger i Canada. Er det, hva er det her for noe? En kanadisk butikk? Men hvor hen i Canada, for å liksom få ekstra poeng her nå? Hvor er det Canada stopper en, sånn sett? Fordi United States er her, men vi prøver Saskatoon. Be om, skal vi se. Jeg kunne da tenke meg i Vancouver. Ok, så hvis vi prøver der ish da. Det kan vi bare sette en plass. Vi setter da, kanskje vi skal ta den igjen med den Cat Lake. Det kan være hvor som helst, så jeg bare trykker Cat Lake, og så ser vi hvor vi er. Yes. Det er liksom ingenting å gå etter, eller vet du. Det er veldig morsomt hvis noen da ikke velger Canada her. Så, vet du hva, jeg prøver meg på her, ja. Fader, Canada er så svært for at vi snakker så lite om det. Jeg tror vi bare må gjette Canada, altså. Altså, jeg vet at det er Canada, men et eller annet sted i Canada, vi må gjette. Nei, jeg vet ikke. Men jeg får bare si Alberta. Vi sier at det er i Alberta. Vi tar den byen her, og så sier vi at vi er på det kjøpesenteret her. De har et kjøpesenter, ikke så langt ifra herfra, guess. Åh, det var et stykke unna, men ikke super langt unna. Det var, vi skulle til Solstu Marie, The Pea Patch. Ja, ikke helt. Jeg mener, det var jo riktig, men ikke helt. Oh, det var såpass nære Toronto, ja. Men det er greit. Jeg var fortsatt nærmest. Oi, oi, oi. Ja, vi var pinet og ikke langt unna, altså. Frida og jeg er tenker likt. Altså, Frida og Rune, de er for gode i dette her, altså. Hvorfor er de så gode? Men hvordan gjetta de det? How did they know? Er det i Canada? Ok. All right, ja, det var kjipt. Ok, neste, siste runde. Ok, skal vi se. Her er noen palmer, dette er et kjølig strøk. Men hvor hen er det? Det så nesten ut som nabolaget i Breaking Bad, et lite øyeblikk. Men de er vel ikke så langt kjølig. Hvor var det var hen? Ja, dette var strøket sitt. Det var jo fint. Jeg synes jo for så vidt det så veldig amerikansk ut på en måte. Kanskje vi er type Florida, eller hva som er samme plass. Her har vi ikke mye gått, men han står på venstre sida. Han er på venstre sida av veien. Er vi tilbake i Australia? Oi. Dette så litt sånn spanskers ut. Nei, kom igjen nå, det her er jo bare tull. Bilene kjører på venstre side av veien. Dette er et bra hint. Her er det jo ingen hint, dette er bare en gate. Jeg gjør det jo dritræva. Jeg visste at jeg var dårlig da jeg begynte nå, men jeg hadde et håp. Jeg har jo sett, jeg så en YouTuber spille en runde GeoGuessr før jeg startet den her, bare for å se liksom, ok, sånn funker det. Men han hadde jo liksom masse hint i hvert eneste bilde av hvor han var. Så her er det varmt. Det ser ut som at det er, ser som det er i USA. Ikke at jeg vet hvordan, det er palmer der. Det er vel liksom det eneste stedet jeg kan i USA er liksom LA. Vi er på Grand Theft Auto. Mexico er jo her. Hvor er Breaking Bad? Albuquerque, det er Breaking Bad. Var det sånne, nei det var kanskje ikke sånne trær i Breaking Bad, var det det? Skal vi se. Og ting er jo laget av mye stein og sånn. Fordi det var jo mye av det i Spania, da vi var der og filmet Noscope. Tenker jeg litt sånn som små Porsche-urban-strøk. Ikke helt der hvor kaksene bor, men heller ikke rike middelklassen kanskje, men det er i hvert fall, det var i hvert fall ganske fint. Det ser veldig temperert ut, altså det hadde vært et helvete for meg som ikke tåler varme. Kroatia har venstre kjøret, nei. Kypros er det som har venstrekjøring. Det er nok land her som har venstrekjøring. Jeg bare husker ikke hvem det er. Kanariene, kanskje de har... Nei, det er spansk, nei. De har ikke venstrekjøring. Kan det være Gibraltar? Hvilke andre deler av verden er det de kjører på venstre siden av veien nå? Vet du hva? Jeg tipper Gibraltar. Det kan være hvor som helst. Det kan være hvor som helst. Det er ikke Sydpolen, men det kan være hvor som helst.
Det er ikke Norge, for det er flatt. Kan hende det er litt American suburbs. Men er det noen hint om at dette her er i Amerika? Bare sånn for nysgjerrigheten selv, hvor er Spania egentlig? Fordi hvis det er... Spania er ikke her. Iran er der, Turkey er der. Der er Spain, skal vi se. Fordi Spain er jo ikke så langt sør. Men vi satt jo på fly i nesten 3 timer. Verden er jo ikke så stor. Vet du hva? Vi prøver Breaking Bad-taktikken her, skal vi se. Albuquerque er her. New Mexico, skal vi se. Mexico er der. Hvis vi da tar litt under her da. Vi tar for eksempel... Bam! Her er det. Det er akkurat her. Nei, men jeg tror vi sier at det er i Sør-Amerika en plass, ja. I statene skal vi se at det kanskje er Florida, ja. Det var egentlig det jeg hadde lyst til å si. Så hvis du prøver Florida. Er dette, det er greit. Vi tar Kypros. Har ikke peiling om det er deg, men vi tar det. Ok, vi kjører på. Vi kan kanskje til og med enda mer nøyaktig. Vi kan ha en plass her. Der. Jeg bommer sikkert helt fullstendig, men vi må liksom gjette en plass da. Her. Se da. Der. Ok, vi gjette. Det er her nede da. Ja, det her er kjempebra. Vi setter den der, setter vi den. Jeg lener litt mot Merka. Vet du hva? Vi får bare. Prøver vi en sånn utkanten av Washington, sier vi. Det her er det. Og da er vi ved et kryss, og det er det krysset der. Nei, det er det ikke. Det er ikke det. Det her er vel en hovedvei. Men da er vi ved det krysset her, for det her er også bare er vi liksom litt ned i gata for der, sånn. Oh my god, hvor var det? Congratulations, ja, hvor var det? Oh nei, Australia! crap. Det var fortsatt i Australia, faktisk. Ja, der kan du se. Det var Australia igjen, vet du. Det var Australia igjen, men det går greit. Jeg kan leve med det. Nei. Det var Australia det også, for pokker. Men ikke sant? Ikke sant? Så det var i Australia, vet du. Jeg tenkte ikke på Australia engang. Vi bomma helt. Ok, det var min geoguessing. Vi var jo ikke i USA engang. Og da var vi ferdig med GeoGuessr, og det er på tide å finne ut av hvem som fikk høyest score, jeg holdt på å si hvem som gjettet best eller gjettet mest riktig, men hvem som fikk høyest score. So here we go! På sjetteplass, med 4100 poeng, så har vi Svensen. Han gjorde det så godt han kunne. På femteplass, med 4600 poeng, har vi Nick. Han gjorde det så godt han kunne. På fjerdeplass, med 4900 poeng, har vi Carl. Han gjorde det så godt han kunne. På tredjeplass, med 5700 poeng, har vi Espen. Og spoiler alert, han gjorde det så godt han kunne. Og da stod det til slutt mellom Frida og Rune. De tenkte på hvilken side av veien bilene kjørte på, og de var smartere enn oss. De gjorde det så godt de kunne. Og den personen som gjettet mest riktig, og fikk flest poeng, var Frida med 10600 poeng, etterfølt av Rune med 8600 poeng. Så gratulerer, Frida. Du gjetta best. Her har du leaderboardet fra den forrige episoden. Og nå som vi er ferdig med nok en duell, så ser det sånn ut. På bunnen så har vi Svensen med 6 poeng, så har vi Espen med 10 poeng og 1 juksestrek, Rune med 10 poeng, og på delt andreplass så har vi Nick og Carl med 11 poeng, som da betyr at Frida er på førsteplass med, oh my god, 15 poeng. Men hvordan kommer det til å gå videre? Vel, det er ikke godt å si, ass, for neste uke kommer det til å bli totally nanners, så vi snakkes da.